Unge kvinner i dag klær seg moderne og lekkert. Alle har de langt flagrende og vakkert hår. Et hår som bølger når det går. Et hår som stråler femininitet. Et hår de har sparet til siden de var små. Men når de passerer 42 år, skjer det noe. De får konehår. Hvorfor? Nullpunkt kan i kveld avsløre hvordan tusenvis av pene, middelaldrende kvinner årlig blir omdannet til koner. Mange har trodd at dette er noe som skjer helt tilfeldig. Det er feil. Siv Jensen vakna ikke opp en dag og bestemte seg for å kvitte seg med håret sitt. Kristin Halvorsen ble ikke kort på håret frivillig. Denne meningsløse forvandlingen er nemlig organiseret på høyeste plan. Line har nettfylt 42 og er nøyd med eget utsjående. I hvert fall i høve til alderen. Nei, jeg er veldig fornøyd med utseendet mitt, da. I hvert fall i forhold til alderen. Men jeg er redd. Jeg er jævlig redd for håret mitt. Du er redd for håret ditt. Fortell. Ja, altså, jeg vet ikke. Alle venninnene mine, de klippet håret sitt kort etter at de fylte 42. Fortell. Ja, altså, jeg skjønner det ikke helt, for, og ingen av dem sa noe til meg på forhånd, og vanligvis så snakker vi om alt. Men du fikk et brev. Jeg fikk et brev. Fortell. Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si. Fortell hva som sto i brevet. Jeg ble innkalt. Og jeg har jo hørt om at det har skjedd med andre, men jeg hadde jo ikke trodd at jeg skulle bli rammet av det. Nullpunkt tror at Line er vært innkallet til noe som heter Konehårforeninga. En forening med forgreininger helt opp på regjeringsplanen. Bak disse dørene held deg til. Konehårforeninga. Går du først inn her, blir du merket for livet. Nullpunkt følgte etter Line da hun ble innkallet til Konehårforeninga. Nå har vi ventet i 2 timer på et svar. Orsak? Hva i all verden har hendt med deg, Line? Og hvem har gjort disse grusomme tingene mot deg? Vet du hva, jeg skal bare innrømme at i begynnelsen så var jeg litt skeptisk. Men nå kjenner jeg bare at dette er jo meg! Jeg er kjempefornøyd. Vet du hva, unnskyld meg, jeg må bare gå, for jeg skal på pilates. Det er gøy det. Ha det! Dette er et skjult kamera. Og nå skal vi en gang for alle finne ut hva som skjer der inne. Dere er avdekket. På vegne av det norske folk krever jeg å få komme inn. Ok. Du får bli med inn. Da må kamerateamet være igjen her ute. Ok? Kom igjen. Nå skal du bare slippe helt av. Jeg har brukt dager og netter. Jeg har stått på hver eneste barrikade. Det er jeg som har sittet og forhandlet. Du vet ikke hva du snakker om. Det viser seg nå at opplysningene vi hadde i denne saken ikke stemte. Vi lover å sjekke kjeldene våre bedre neste gang. Nå skal jeg på pilates. Håkon for Nullpunkt.